Jeg er Svenning. Det stod her i en avis, tog Dagens Næringsliv, at reiseregningssystemet var det folk var mest kritiske til. Men når sånn skal sies, har vi ved høyskole kanskje et av verdens dårligste reiseregningssystem. Men ideen med reiseregning som står her, er at du skal gi opplysninger om reisen, og det skal danne refusjon for utlegg. For ideen er, vi legger ut selv, stort sett. Du kan be om forskudd, men det er upraktisk. Stort sett legger du ut selv. Kommer tilbake, skriver du en reiseregning, sender inn for pengene tilbake. Tradisjonelt så er det ført på papir, og det gir seg greit nok, de har et skjema, men ulempen er, alt må påføres, og du må summere selv. Med kalkulator eller i hodet. Nå finnes det en Excel-variant av det skjemaet. Forhold med det er at standardopplysninger, navn og personnummer og kontonummer og sånne ting kan ligge fast. Og skjemaet vil også summere for deg. Og så foreligger det en webversjon som også henter satser for kostpenger og kjøregodtgjørelse fra nettet, så du slipper å holde orden på dem. Så i forhold til papir så kan systemet holde orden på faste takster, summere automatisk, og datafeltene kan overføres til andre systemer, for eksempel høyskolens regnskapssystem. Ulempen er at vi får noen ekstra administrative oppgaver som innlogging, og mindre fleksibilitet enn det vi hadde i papirsystemet. Derfor er besparelsen på brukeren ikke så stor, i noen tilfeller er den elektroniske løsningen også mer tidkrevende enn papirskjema. Kan du foreslå mer brukervennlige løsninger? Vel, altså, det vi snakket om når vi var på med det her, det var at hovedproblemet her, det er inntasting. Hvis du har reist rundt i verden og bodd på hotell og reist med taxi og fått penger og lunsjer og betalt ditt og betalt datt, så kan du ha mange poster. Og jobben er å taste inn alle opplysningene. Og jeg vil si, hvis jeg fikk i oppgave å lage et reiseregningssystem, så vil jeg si, enten så beholder vi papiret eller et papirliggende system, igjen den Excel-varianten med webtilknytning, som kan hente frem takster og summere. Eller så finner vi et system der vi slipper å taste inn. For i dag, når jeg skal logge inn på høyskolen, med et passord, jeg må skifte hver 120. dag på det her reiseregningssystemet, jeg bruker ikke mitt standardpassord, et eget passord. Kom inn i det systemet og opprette en ny reiseregning og sette i gang, så går det lengre tid enn å fylle ut på papir. Så kostnaden er stor. Og det problemet de også har med alle elektroniske system, det er at kvitteringene ligger på papir. Så du får ikke et elektronisk system uansett. Det er bare halve jobben som gjør seg elektronisk. Så må du sende inn det elektroniske systemet, det sendes inn på et brøkdel sekund. Men så må du traske ned i posthyllen og levere en konvolutt med kvitteringer. Tungvint. Så dette er en oppgave du ikke kan effektivisere før du kvitter det med inntasting og de hersens kvitteringene. Det er mulig i dag fordi at folk bruker kreditkort og for at kreditkortselskapene har API-er, altså vi kan ha interface ID fra våre datasystem og hente opplysninger. Så svaret her er, det eneste fornuftige svaret, det er gi de ansatte kreditkort, eller la de bruke sitt eget kort for all del, et spesielt kort for reiser. Det nullstilles før hver reise, og når du kommer tilbake og går på kontoret ditt og klikker på reiseregning, så kommer reiseregningen opp. Da er alle postene hentet fra Visa eller Mastercard eller hvilke kortselskap du brukte. Men hvis du da har flere reiser, som vi snakket om nå før, og bruker et kreditkort på begge reiser, ja. Altså to reiser, da gjør det på den, veldig på den måten at systemet tillater at du reduserer summer. Det er ikke lov å øke. Men hvis du kommer til sum ned 10 000 kroner, så kan jeg endre den til 5 000, og så sender jeg halve reiseregningen til UiB, og så en til Molde. Så deler jeg 5 000 der. Det må jo også være, kunne være mulig til å sortere dem opp til det utlegget. Ja, det kan du også gjøre. Men da kan du sikkert bare klikke av. Ja.
Men jeg ser det poenget at du glir fra en reise til en annen reise. Du skal ikke deles på to, altså. Men da kunne du bare, når du kommer tilbake, så ligger... Hvis det er kronologisk, slik at først reiste du på Molde, og så reiste du på Bergen, så kan du tenke deg at de postene her, det var UiB, og her, de var Molde, og her var UiB, sant? Det er greit. Men du kan selvfølgelig også få klikke av at denne, og denne, og denne, og denne, og denne, hører til den ene reiseregningen. Men poenget er at når du først har fått posten inn, så er resten peanuts. Og du trenger heller ikke kvittering. For du har jo referansen fra kreditkortselskapet. Og det er mye, mye sikrere, for kvitteringer kan du alltid fikse i verste fall. Foss vil være interessert i det. Men disse her referansenummerne fra kreditkortselskapet, de vil være greie. Og nå er alt elektronisk, så nå kan også kontroll være elektronisk. Og når du skriver send inn reiseregning, så kan du kjøre en elektronisk kontroll, og i alt i orden kan du få pengene i morgen. Ikke etter 1,5 år. Eller 1,5 måneder, så ofte er det normalt nå. Så alt vil gå mye raskere, alt vil gå mye sikrere, alt vil gå mye mer effektivt. Men det som er kluet her, det er å innse at problemet her er inntasting. Det er hovedproblemet. Taste inn alle disse hotellet drosjene beskriver de. Men hvorfor skal det tastes inn? Det ligger jo elektronisk hos Visa. Og der ligger ikke det bare hva du brukte pengene til, med alle opplysninger, tidspunkt, ned til minutt og sekunder du brukte pengene. De slipper alt dette her med valuta, for de omgjør ting automatisk i norske kroner. Så de gjør alt som vi slipper å gjøre. Så alt blir norske kroner, komplett reiseregning. Det finnes ingen andre løsninger i det her. Det er vel greit så lenge du er ansatt her på høyskolen, men hvis du skal leie inn en ja. Og lese, så... Nei, da bruker han sitt eget kreditkort, og det er ikke registrert her. Nei. Og da må du sikkert tillatelse til for å hente hans kreditkort. Så det, da får han da sende reiseregning på vanlig måte. Så kan han likevel bruke et sånt veldig enkelt skjema. Eller så kan du selvfølgelig si at gi oss kreditkortnummeret ditt, så registrerer vi det i vårt system. Men stort sett så får du alltid problemer med den typen ting. Ja. Vi snakket om det her. Tuning av søk. En som går på UiO og søker på økonomifag og får noen irrelevante artikler, burde fått en oversikt over økonomifag. Det får vi til med å tune søkene, sånn Search Engine Optimization, SEO. Ideen er, vi kan, hvis vi er UiO, eller Høgskole i Molde, eller hvem vi er, på forhånd si, med dette søkeordet her, økonomi, fag, økonomi, studier, økonomi, economics, hva det måtte være, så skal ikke du gå gjennom hele arkivet vårt og lete, men da skal du vise denne siden. Det kan være en oversiktsside. Vi tok et eksempel, vi gikk på HP's printer. Jeg regner med at HP har 14 millioner dokumenter der det står printer i, men vi fikk ikke de. Vi fikk en oversiktsside om printer fra Hewlett-Packard. De har tenkt. Vi jo ikke tenkt. Så svaret er tune og søk. På forhånd, tenk på hva brukerne søker etter, og så gi de et svar. I tillegg til det, så registrerer du selvfølgelig alle søk der du ikke gir treff. Hvorfor det? Jo, fordi jeg forteller deg hva du skal gjøre i neste omgang. Så hvis brukeren skriver et eller annet, sier han skriver studier i økonomi, det var ukjent for oss, så registrerer vi det, så neste gang sier oi, vi må skrive studieøkonomi til den listen som skal gjøre opp den siden. Ja. Svaret her, push, det snakket vi nettopp om. Hvis telefonen vet alt om deg, og har tid og lokasjon, så kan den stort sett gjette hva de er ute etter. Så det her med sånn fremtidsmessig løsning, det vil være å pushe på brukeren de opplysningene som vi mener han trenger. Er han på vei til flyplassen, så regner vi med at han vet når flyet går, om flyet på rute, det pusher vi opp på telefonen.
Crowdsourcing. Beskriv begrepet. Ja, det på høyskolens nettside skal du stå her. Crowdsourcing, det det at vi bruker data fra mange personer. Kilden flokken. Ja, akkurat det med universitetets nettside, det her en oppgave jeg har plukket fra UiB, som er gitt der. Hvordan tenkte crowdsourcing kan brukes? Jo, det kan være brukes av eksempel at studenter kan kommentere kurs og gi reviews av kurs. De kan anbefale tilleggsinformasjon. De kan si at den læreboken vanskelig, men du bør se også på denne læreboken her, og den på norsk og litt enklere å forstå. Den dekker ikke hele pensum, men en god start. Du kan ha tips til øvinger, tips til andre ting, så du kan bruke studentene for å gi informasjon om kursene. Dette kurset her bør du helst være god i matte for å ta. Sånne ting kan du si. Det er ikke sikkert at det når du tillater reviews av hvem som helst, og fra studenter, så kan du få mye kritikk, men det bør man kanskje tåle. Så det er en måte å bygge ut den nettbeskrivelsene, nettkompetansen om studiene. Det står mye om det her i boken, så bare les. Et mindre oppstartsfirma trenger datasystemer for orderegistrering, regnskap, lagerhold, tekstbehandling. Nå er det her standardprogrammet, andre deler har de utviklet selv. De vurderer om de skal anskaffe egen server eller kjøpe tjenester i skyen. De ber deg om råd. Ja, og det er ikke helt entydig hva rådet skal være. Fordelen med skytjenester er at de er billige. Og det er andre som drifter systemet for deg. Når det gjelder standardprogrammet, sånn som tekstbehandling og e-mail, så kan de få de direkte veldig billig i skyen. Enten fra Google eller fra Microsoft. Du får Office-pakken tilgjengelig på nett, billig. Fordelen at det er tilgjengelig fra overalt. Så hvis det her firmaet, som har masse operatører rundt omkring i verden, eller folk som utnytter serviceoppdrag og sånne ting, så kan cloud være en fordel. For da vil firmaets arkiv være tilgjengelig for andre. Har du en kommentar? Spørsmålet da, som det er, de ber deg om råd, for eksempel når det rett og slett er inne på det spørsmålet, så er det jo et meget like spørsmål, for det er egentlig, du kan ikke bare skrive en liten linje med noe som du ser på som ditt råd, og så trenger du ikke skrive så mye mer enn det. Hvis du skal sende faktura til firmaet på 50 000 kroner, for det rådet du har gitt, så bør du kanskje skrive mer enn en linje, ellers vil det kanskje ja, føles litt lurt. Akkurat spørsmålet her da, skal du si at hvis en som er ekstremt imot denne skyen da, og er verre ja. Sammen, skal han bare si skit i denne skyen og bruke stedet på nei, men det er ingen råd som er sånn. Det er veldig skjeldende rådet er å si ja, nei. Du argumenterer. Du sier, hvis, du vet ikke så mye om det firma her, men du sier, hvis det er viktig for dere at disse her tjenestene er tilgjengelige for hvor som helst, så er cloud-tjenesten for det. Hvis dere har forretningshemmeligheter, så kan det være en fordel å lage dem på egen server fremfor å ha dem på cloud. Ja. En viss risiko med clouden, kan du si, er at cloud-selskapet ditt kan gå dukken. Så i hvert fall velg et solidt selskap. Sant? Hvis du velger Amazon eller Google som cloud-tjeneren din, så er det ikke så veldig sannsynlig at de går dukken. Det er mer sannsynlig at ditt firma går dukken. Sant? Så den risikoen er marginal. Du må si at det krever å ha et godt nett. Siden nå alt er laget langt borte, så må du ha et kjapt nett. Når det gjelder regnskapsdata, så kan det hende at skattemyndighetene vil vite hvor dataen er lagret. Jeg vet ikke hvor viktig det er, men det finnes regler som sier at skattedata må lages innenlands. I noen land, jeg vet ikke akkurat hva det er i Norge, men det kan du si, det er en spørsmåltegn som vi må se på. Så råd, ikke si ja, nei. Råd er å forklare situasjonen. Og så på en måte hjelpe de til å ta en avgjørelse selv. Problemet er med de deler de har utviklet selv, da må de leie serverplass i clouden. Bruker de Google Docs, får de en ferdig applikasjon. Google holder orden på programvaren og lagring. Men har de egen programvare, så må de lage en virtuell maskin. De må leie en virtuell server i clouden. Den går jo selvfølgelig ikke på en maskin, den går på masse maskiner,
men den oppfører seg som en maskin, og der kan de legge inn sin egen programmer og kjøre sin egen programmer. Motargumentet til å bruke cloud er at det er relativt billig å drifte egen server. Jeg har nettopp gjennom det skip nå som ligger ute i Angvik. Der er det begrenset netthastighet. Da er det en fordel å ha en egen server. For i hvert fall kjapp responstid internt i bedriften. Så det er ikke noe... Både ja, altså både cloud eller server, det er hverken rett eller galt. Dette er en diskusjonssak. Så hvis du sier sats på cloud, så stryker jeg deg, fordi at du har ikke diskutert det her. For det kan være helt feil råd for denne bedriften. Eller sier du egen server, så stryker jeg deg også. Så du skal diskutere fordeler og ulemper med de forskjellige løsningene. Og vise at du vet litt om hva som er fordeler og ulemper. Det som er, vi tenker, vi går ikke gjennom flere sett, tror jeg, men det som er kluet her da, i denne eksamen, det er å skrive presist. Og skrive basert på pensum. En trenger ikke være enig i det som står i pensum, men en bør argumentere for det som står i pensum, og eventuelt argumentere imot. Så hvis en synser for mye og blir for vag og for langt fra pensum, så er det understreken. Så les boka. En ting er sikkert at eksamen blir ingen overraskelse. Det garanterer jeg. Du kan si på en måte så er det ikke noe fasit svar på de oppgavene, så lenge du viser at du har kompensumet. Riktig, du må svare med de faglige grunnlag. Hvis du baserer det på det du leste i VG i går, så stryker jeg deg. Men hvis du kan basere deg på det du har lest i boken, det du kan om databehandling, og har faglige argumenter, så er ikke akkurat fasesvaret så viktig, det er jeg enig i. Og den Claude-eksempel er jo et veldig godt eksempel på det. Men hvis du sier, sånn som noen svarer, at denne billetten til SAS er veldig fin, flott billett, det er ikke en flott billett. Det er ikke diskutabelt. Selv om SAS har laget den. Billettet blir lurt. Når folk ser at oi, det her er en SAS-billett, SAS må ha tenkt gjennom det her, men på svaret er SAS har ikke tenkt gjennom det her. Og hvis du sier at det er riktig å ha et personnummerfelt skal være på nøyaktig 11 tegn, så stryker jeg deg også. Men det gjør jeg virkelig, altså i den oppgaven da. Det er F. Ja, men hvis du skriver at det burde hatt litt mer, for da kan du dele opp fødselsdatum og fremsiden. Ja, det kan du si, men altså du bør helst svare at du bør ha litt mer for å ta den feil at det kan bli for langt. Du holdt på å koste hunden Fossbakk nesten 500 000 kroner fordi de ikke hadde tenkt på det. Andre spørsmål? Var det den vi var inne i nå? Men det var den, sant? Ja. Den skal vel egentlig ha et nytt navn, den i listen. Jeg skal legge ut en link til den. Det ligger ute. Ja, men nå har jeg endret navn nå, men han bør ikke hete Bård 13 lenger, det er jeg som bare... Glemte å endre. Da. Ellers var det noe her. Jeg har gitt noen disse oppgavene før da. Formaliseringsnivå er det mange som ikke vet hva jeg får noe. HTML og XML er det en del som ikke vet forskjell på. Ja. Den ligger på siden som testeksamen. Ligger den som testeksamen? Ja. Vet du hva som har linkt etter den? Er til, hvis du... Det er... IB110-eksamen. Ja. Nei, jeg skal sjekke det da. Det har noe her, så... Ja, jeg kan sjekke dette på. I og med at jeg har endret navn nå, men jeg...
Det var tåpelig at den lå så våt 13, for det er ikke våt 13, det er noe annet. Neida, dere får til det da. Sammen på torsdag. Om en uke. Hvor er det synes jeg får etter boka? Øvingene. Hvor er det rommet? Nei, det får dere vite den dagen, tror jeg, eller dagen i forhold. Mitt oppslag et eller annet sted. Jeg sier ikke lykke til, for det har ikke noe med lykke å gjøre. Jeg har med lesing. Les til. Men da tror jeg vi gir oss, selv om det er 10 minutter igjen. Dere kan bare komme og spørre.